Bytte blekkpatroner I HP Envy Inspire 7200, 7200E, 7900, 7900E, All-in-One skriverserien. Hvis det lite blekkpatroner I skriveren din, eller du tom for blekk, bytt dem med nye, genuine HP blekkpatroner. Trykk på av- og på-knappen for å slå på skriveren. Åpne frontdekselet og løft patrontilgangsdøren. Når vognen inaktiv og stille, trykk forsiktig ned på blekkpatronen for å frigjøre den, og trekk den deretter ut av sporet. Ta ut den nye patronen fra pakken og fjern teipen fra patronkontaktene med uttrekksfliken. Forsiktig, ikke berør de kobberfargede kontaktene eller blekkdysene på blekkpatronen. Håndtering av disse delene kan føre til tilstopping, sviktende blekktilførsel og dårlig elektrisk forbindelse. Sett den nye blekkpatronen inn I det tilsvarende sporet til den smekker på plass. Gjenta denne fremgangsmåten for å skifte ut den andre blekkpatronen hvis det trengs. Når du ferdig med å legge I patronene, lukk patrontilgangsdøren og lukk deretter frontdekselet. Klikk på spillelistefanen I YouTube for å finne HP-videoer på andre språk. Og søk etter andre offisielle HP-kundestøttevideoer på kanalen vår.